veien fram, veien fram, veien fram. Når hun går på veien fram, så følger lammet med. Mari gikk på skolevei, skolevei, skolevei. Mari gikk på skolevei i sol og vest av vind. Men spør om det ble hurlum hei, hurlum hei, hurlum hei. Men spør om det ble hurlum hei når lammet trippet inn. Læreren sa du må nok gå, må nok gå, må nok gå. Læreren sa du må nok gå, du passer ikke her. Da trippet lammet ut på tå, ut på tå, ut på tå. Lammet trippet ut på tå og sto og ventet der. Men hvorfor er det lamme blitt, lamme blitt, lamme blitt? Hvorfor er det lamme blitt så glad i Mari tro? For hun er glad i lammet sitt, lammet sitt, lammet sitt. Ja, hun er glad i lammet sitt, sa læreren blitt og lo. Thank you.